Bare jeg synes. Jeg skal bli filmstjernen. Ja. Fær nå. Filmfær nå. Tungt det der, det er kanskje en reitesverde. Det er så tungt i utgangspunktet, det er to håndsverde, ikke et håndsverde. Det der, det. Ja, det her er det. Ja, det. Måten du bruker et håndsverde på, når det er så tungt. Ja, for det er derfor det er vanskelig med sverde. Du skal forstå at det er tyngdepunktet. Jeg tror de hadde helt i mat, og plutselig så stod vi der, alle fire som skulle ha vært unge dager, en nærmere i hver natt, og det røkta han opp. Vet dere ikke slutte, hvis vi ser at dere stikker kniven ned i karret, en gang til for å ta opp røkkehøvet, så skal dere falt ikke bli hevet opp i karret. Det var jo sånn stor der, det var jo sånn. Det var ikke en som var, at det ikke var noe som fikk det. At det ikke var noe som ble fukken i nærmere, det er et tull. Det var bare rett før vi unga så en vitt klokkmål og ventet karret. Bare plutselig. Kniven har ikke blukket å skjøre meg, ikke så stikker meg. Fikk lemme kniven til å stikke de her flykningene som var sånn kula, så de ikke kunne stikke i høyene. Og nå bruker jeg noe jeg skulle bruke. Ja, det er jo for at vi skal klare opp innvålet. Ja, ja. Ja, det er stort ubefærlig, og det er synd at jeg ikke kunne ta den jobben med meg dit, og jeg har ikke skjedd. Jeg kunne ta den med meg dit, jeg skulle. Men jeg hadde jo egentlig ikke noe som skulle. Det hadde blitt tomt nå, det var jo ikke sånn. Det var skikkelig. Det var sånn, altså, du, ikke golden rubber, men du måtte ha en, for at det var så tungt, og så blodet det, og det lukta jævlig, så liksom, du gikk og flipa og flirte det bort, liksom. Ja, ja, sånn er det. Jeg husker at vi jobbet med forriver, så stod vi og her opp, liksom. Så det var du som kjøpte opp tomta, som er rett alt med river, og liksom, du vet ikke om du har sett når du kjører under blodet der. Ser du at det står, det er et hybelbrut, det står her, det står bare 5 meter fra brunnen. Og der flytter de, og først flytter de opp et hus her. Og de holdt på å innrede det. Samtidig holdt rimer på om de hadde montert opp de tankene som står på siden der. Det hadde vært snittanker. Ja. Ikke sant, på en terrasje. Så de skulle tåle trøkket. Så de fulgte det opp med ensilasje, og samtidig de fulgte å bli fullt, så råkna de nede, for det var sånn her nede. Så jeg fikk kornet til å komme ut nede. Så råkna de nede, så tenkte jeg det var noen 1000 liter med sånn her, det vi bruker til å lage Møllers Tran. Det bare flommet ut, det huset som de hadde halvdeles satt opp der, og kjempen vognet til han snekken lå fløt ut i Tromsø-tøyne. Ja, så var de der nede og liksom og skulle ha befaring og skulle ha en liten bange og skulle bare samle en her down by the river side. Down by the river side, der ingen vil bo. Okay.